Halleluja. Halleluja. Korama santo le sentia. Le prasanto lo soccorda saia. Erda bacane per accanto. Mito. Mi carna saia. I bacara senti. Hola ma sangrande. Emba la cordieso. Oh, Fader, vi priser deg for at du har tanker til framtid og håp for Norge, for Sverige, for Danmark, for Finland, for Island, Færøyene, Åland. Kyprosontelig enda. Ora bagasaya para casa para casa para casa. Vi priser deg, Fader, for at du, Herre, kaller på hver enkelt en av oss, Herre, for å stige ned ifra gjerdet, vi som har sittet på gjerdet og ventet, Herre. Og du kaller på de, Fader, som er i sine huler eller i sine grotter, Herre. Kom ut! Kom ut! Kom ut! Hippa kariendo! Holiendo repekase! Vi vil prise Herren. Vi vil prise Herren. Og vi vil løfte opp kongenes konge og herrenes herre. Ki para santo, para santo, para santo, para kiri le candolis, oliendo pa candoles indi. Pendiore, pendiore, pendiore. Pendiore, pendiore, pendiore. Pendiore sacardas e la mando presentos. Oh, Herre, vi bare ønsker deg velkommen. Vi ønsker deg velkommen. Og vi bare taler til hver enkelt en som har vært i sine huler, som har vært på sine hjemmesteder. Kom ut. Det er en ny dag. Kom ut. Det er en ny tid. Kom ut. For jeg vil lege deg, sier Herren sånn. Jeg vil lege deg. Jeg vil løse deg ifra lenker. Jeg vil løse deg ifra bånd. Peggiora, peggiore, Zagora, la Sindi, Benzore, la Kirias. Mina nana, Kurnama Santo Rabapre, Kurnama Sai, Kurnama Santo Liendo Lando. Kan ikke brikaren komme og synge ut det du har i din ånd? Bruk gjerne den mikrofonen med ledning der borte. Pignora, pignora, pesentos. Pignora, pesanto, likini, Jesus. Oh,
Guds ånd arbeider i oss, gjennom oss, og som et profetisk folk, som en stamme som har kommet sammen, så taler Herren både på den ene og den andre måten. Og jeg bare kjenner at det er flere som skal fram her og bare be ut, og jeg bare tenker at du, Turid, må komme fram og bare be ut det du har i ditt hjerte. Det er min kjærlighet som vil at du skal ut av fengselshulen. Og jeg kommer med min kjærlighet. Jeg står rett på utsiden av hulen. Og jeg kommer og tar deg imot når du kommer ut av mørket. Og du skal få lov til å se. Og du skal få lov til å se meg som jeg er, sier far. Du skal få se et nytt sted, et nytt land som du skal få bevege deg fritt i, sin far. Du skal få bevege deg uten disse lenkene som har vært så hardt bundet om deg. Du skal få lov til å bare gå ut i fritt rom sammen med meg.
Sammen med Guds barn så skal du få lov til å gå ut. Og dette er kvelden som du skal få lov til å legge av. Legge av alt som tynger, og jeg kommer med inn i agape, sier far. Jeg kommer og omfavner deg, sier far. Og jeg kommer og vil løse alle bånd og lenker. Jeg gjør det i kjærlighet, sier far. Jeg er ikke en streng Gud, og jeg vil ikke ta deg. Men jeg kommer med min kjærlighet for å løse deg ut, sier far. Og jeg kommer, og jeg vil se at du kommer ut med smil om din munn. Du har smil i dine øyne, og jeg kommer og vil sette deg fri i denne kveldstund. Jeg vil komme og gjøre det, sier far. Jeg vil omfavne deg med min agape. Å, jeg vil omfavne deg, mitt barn. Bare legg ned alt annet og bare kom ut fra mitt hjemsted. Jeg kommer, og jeg elsker deg. Min datter og min sønn, jeg elsker deg med en evig kjærlighet. Jeg elsker deg, og jeg vil ha deg ut i fritt rom sammen med alle de andre. Hvor vi kan danse, vi kan fryde oss. Å, hvor vi kan danse og fryde oss. Halleluja. For Jesus har gjort frelsen tilgjengelig. Han har gjort den tilgjengelig. Halleluja. Og så takker jeg deg, Herre. Takk, Jesus, for at du, Herre, har legedom under dine vinger. Ha. Å, du har legedom under dine vinger. Jeg bare proklamerer ut legedom over denne forsamlingen i Jesu Kristi navn. Jeg proklamerer ut legedom i Jesu navn. At det er dere som har opp det på seg et vondt kne. Og dere som har en fot som ikke virker helt god å gå på. Halleluja, så proklamerer vi ut legedom i Jesu Kristi navn. Og vi proklamerer at du skal få komme ut i fritt rom på alle måter. Og jeg kommer dere nær, og jeg vil helbrede og sette fri. Amen. Fram där, jag känner det att du ska komma fram. Halleluja. Jeg føler for at jeg skal, det var Gud som sa det, men jeg har en skrevet opp en bønn fra Jan Willem van de Hoven. Når han var i Jerusalem, vet du, vi hadde møte med han. Den skrev jeg, bare lyst til å lese den. Er det greit? Halleluja. Du er unik. Du er Guds soldat, hans røst. Se, jeg gjør noe nytt. Det spirer fram. Er du en del av det nye? Har du koblet deg til Guds hjerte? Bor den hellige ånd i deg? Herlighetens konge. Er du fylt av den hellige ånd? Så du flyter over. Er du koblet til kraftstasjonen? Har du kommet inn i strømmen fra Guds elv? Som flyter ut fra Guds trone? Er ilden i deg? Ja, da er det tide å bevege seg ut i livets elv. Det Gud har for deg, det er han tenker å bruke deg til. Er du villig, skal du innta landet. Den sanne identitet.
som finnes i Guds hjerte. Når Gud taler, åpner du dine ører for løsning, far. Åpne våre åndelige ører, så vi kan høre hva ånden sier, og øyne, så vi ser i ånden, og mottar det du ser, og gjøre det, følge det, og la Gud fullføre sitt verk i deg. Gi meg et ydmykt hjerte, så jeg hører fra ditt hjerte, Herre. Hører og gjør det du har kalt meg til. Den sanne identiteten til Gud. Fiendens planer er for å få krøple oss i det å se i håndboka Bibelen. Vi skulle vært fruktbare og befolke jorden og innta den for Herren. Gjenopprettelse av denne jorden til det Gud har tenkt den til. Vi skulle oppføre oss som Jesus, og vi er hans kropp, hans legeme, til sammen. Kjærligheten skulle tvinge deg. Mer av Guds hjerte skal vi ha hvis vi skal operere i det profetiske. Menigheten er ikke en klubb, men et levende organ for Guds legeme. Og jeg vil bygge min menighet på det profetiske. Nøklene til Guds rike, til å åpne og lukke portene til Gud og bryte ned djevelens rike. Dødsrikets porter skal ikke få makt over dem. Vi skal operere i autoritet. Gi Guds ord fra himmelen, og vi skal gå ut i verden og forkynne Guds rike, de gode nyhetene. Demonstrere salvelsen og kraften. Ekklesia er kroppen, menigheten, Guds apostoliske militante menighet, den regjerende makten som vi skulle ha, kalt ut til å triumfere, regjere i åndeverden, forandre omstendighetene i verden, så den blir som i himmelen. Halleluja. Og så også på jorden. Vi skal bringe lys inn i mørket, i nasjonene, bryte ned mørkets rike. Ekklesia, menigheten, har lidd av en identitetskrise. Vi vet ikke hvem vi er. Du er ikke lenger fremmed. Du er ikke lenger, du er kjent i himmelen og ukjent. Vi er bygd opp på den profetiske grunnvollen, som er Kristus, som er hjørnesten på Guds løfter. Bygg den apostoliske profetiske tjenesten, hjørnestenen i menigheten, ja. Bygg opp som en bygning i ånden. Menigheten må operere i det profetiske. Gi dem, menneskene, et profetisk ord. Det viser Faderens kjærlighet. Vi skal være ekklesia, den militante makt som menigheten ser ut som himmelen. Vi skal være med. Vi skal være som han i denne verden. Kraften i det apostoliske profetiske er å bryte forbannelsen. Halleluja. Vi lever i en generasjon som lever under denne forbannelsen. Åndens forkastelse vil vi bryte ned. Den religiøse ånd vil vi gi min menighet autoritet. Autoritet til å bygge Guds rike. Den som taler profetisk, taler for mennesker til oppbyggelse og formaning og trøst. Gi meg et ydmykt hjerte, så jeg kan høre fra ditt hjerte, Herre. Høre og gjøre det du er kalt til. Den sanne identiteten til Gud. Fiendens planer er å forkrøple oss. Men vi skulle være fruktbare og befolke jorden og innta den. Gjenopprettelse av denne jorden til det Gud har tenkt den til. Vi skal oppføre oss som Jesus, for vi er jo hans kropp, hele kroppen til sammen. Kjærligheten tvinger deg. Kjærligheten. Mer av Guds hjerte skal vi ha hvis vi skal operere i det profetiske. Menigheten er ikke... Leser jeg om igjen noe her nå, eller? Sånn er det. Bygg opp på Guds løfter, den apostoliske profetiske tjenesten, hjørnestenen i menigheten, bygd opp som en bygning i ånden. I menigheten må du operere i det Beklager. Halleluja, Fader, vi bare takker deg og priser deg for din nåde. Din nåde. Halleluja. Ora baga santo li sentiei.
Mi chora paga santoles. Pinjora petie so carnie sonaya. Det ska bli villkor för Herre att de löfter som du har gitt Herre, de bönder vi har bett Herre över våra nationer, över de visioner som du har gitt oss Herre, kanske drömmer, de ska komma igenom. Vi priser dig för ett vändepunkt, Herre, som plötsligt, Fader, vi har fått se att synden exponeras ibland ledare, både i politiken och här andra städer, i idrätten och, Fader, Herre, underhållningsbranschen, Fader, att synden kommer i överflaten och den ena och den andra blir avslöjt, Gud. Och Fader, sannolikt är det svik oss i Kristi kropp, Herre. Det här är en tid, Herre, vår ting exponeras, Herre, det som har varit skjult. För du, Herre, önskar något nytt. Du önskar något nytt, Herre, bland ditt folk. Och du önskar, Fader, att Guds frykt igen ska vara synlig i ditt folk. Fader, när din härlighet kommer, Herre, ja, så blir det så att det mörka också blir exponerat. För Fader, när bälkmörket täcker jorden, Fader, så säger du, stå upp och bli lys. Jag känner att det är flera här som har, om det är profetisk bön eller om det är en erklaring eller en profeti, så ska du komma fram här. I karnama santo lese. Pindjor, pindjor, bagasai. Vi bara kallar på dig. Du som har följt att du har varit i en hule, varit i en grotte för att beskydda dig själv. Kanske du var en av de som upplevde på forskjellig måte overgrep og overtramp. Men Herren vil ha deg ut. Han vil ha deg ut i frihet. Kom ut, mitt barn. Jeg hører ditt rop. Kom ut, du som lider. Känner Guds ånd kallar på flera. Du har varit i tjänste, kanske du på en eller annan måte blev satt ut för en tid. Men Herren kallar på dig. Oh,
Herren kaller på sangsvannene. Herren kaller på sangsvannenes tid. Det er de som kommer ut av den mørke tiden med ny åpenbaring i ordet. Uredde står de fast. De er forløpere for en ny bevegelse. Og det Signe gjorde der, hun sang ut i ånden. Og hun kalte på sangsvanene. At de skal lyde atter en gang i vår nasjon og i nasjonene. Halleluja, halleluja. Jeg tror at Katrine kan komme og gjøre seg klar, fordi jeg tenkte at vi bare skal fortsette her. Og det var slik at under nyttårsgudstjenesten her, første nyttårsdag, så talte jeg ut en profeti inspirert av Den hellige ånd. Normalt pleier jeg jo ikke å lese ut profetier, fordi at min gave er å være i momentum når det gjelder både å utlegge skriften, forkynne eller profetere, betjene, så er det sånn at vi har forskjellige gaver, forskjellige tjenester og virker på forskjellige måter. Og jeg virker mer ut ifra denne Naba-salvelsen. Det vil si at det betyr altså at det bare veller fram ifra mitt indre. Det blir altså åpenbart for meg der og da. Men som dere kjenner, så er det alltid utgangspunkt i skriftene at vi arbeider. Men jeg kjenner at jeg skal lese ut denne profetien som jeg da fikk 1. januar. Den ble ikke tatt opp annet enn på en sånn MP3-fil, så har den da blitt skrevet ned av Inger, og så sendte jeg jo den over e-post til de
som jeg har der, og jeg la den også ut på Facebook, gjorde jeg også. Og dette ordet opplever jeg, det er jo for så vidt i den ånd og i det som vi har, men jeg har bare lyst til å lese. Du kan gjerne etter hvert du får orden på det, begynne å spille litt, og så skal jeg bare proklamere den ut. Jeg har lyst til å lese den for å ta det akkurat slik som det kom. For ellers så blir det på en måte egentlig da en profeti som ikke blir akkurat det innholdet, selv om den vil være i samme ånd og som en rød tråd. Men jeg har lyst til å bare dele at den kom egentlig ut ifra at jeg i en lengre periode har vært i Jeremias 33, og nøkkelverset har vært 3. Under gudstjenestene her så har jeg undervist og forkynt ut ifra det. Jeg har bare kjent at jeg har blitt mer ett med det ordet for denne tiden. Det er jo så noen ganger, og det er jo, er ikke fantastisk med Guds ord, at det er slik at du til tider så opplever du at det er noen steder som bare blir opplyst for deg. Det er jo gjerne sånn at vi har opplevd at menn og kvinner har kommet med åpenbaringer som har blitt til en velsignelse for de mange. Og sånn kan jeg si at på min del så er det noen ganger at det er noen steder i skriftene som åpenbares for meg, og det har du sikkert opplevd også. Ikke det at det er noen sånn sensasjonell åpenbaring som kanskje har vært skjult for folk flest, men for deg. Og det var jo slik jeg også kom inn i denne tjenesten egentlig, fordi det var som at plutselig så jeg Hebreerne 5:14. Det var jo det som bare blir så klart for meg. Jeg hadde lest det mange ganger, men plutselig så jeg, fast føde er for den som er fullvoksne. Det vil si den som gjennom bruk har oppøvd sine sanser til å skjelne mellom hva som har gått og ondt. Og det ble en åpenbaring for meg, og sammen med Efeser 4:11-13 og en del andre steder, så kjente jeg Gud tale til meg og starte da profetskolen Brølende Lam. Og Brølende Lam, det var jo også noe som jeg hadde da opplevd Gud hadde talt til meg noen år tidligere. Dette var jo på slutten av 1997-98. Men i alle fall, så det er sånn at vi noen ganger føler det slik. Og så nå vil jeg bare lese dette ordet ut ifra da Jeremias 33:1-4, nøkkelverset er altså vers 3. Og det ordet kan vi kanskje begynne å lese først da, slik at jeg tar det som en utgangspunkt, og så kommer det ordet som jeg føler Herren har gitt meg for dette året. Og som sagt, det er så at jeg anerkjenner og jeg ærer alle Guds menn og kvinner som får ord for en tid, for et nytt år eller for forskjellige sesonger. Så det er ikke det at på en måte vi sier at dette er det eneste, men det er takk og lov at vi alle får visse glims av en helhet for å bringe ut. Og utifra at vi har forskjellige tjenester, ja, så er det så at vi bringer det ut. Noen sier til meg at ja, det er vel ikke å profetere og komme med et bibelvers. Og det er jo så at vel, hva da med de som utlegger skriftene, kjære venner? Ja, skal du da si at vel, vi vil ikke ha noen å lære oss vi, for at du forkynner utifra skriftene? Jeg kan jo lese skriften selv. Ja, selvfølgelig kan du høre ifra Herren for ditt eget liv. Ja, det oppmuntrer vi deg til å gjøre. Men jeg tror at dette er noe som det ligger en større, på en måte, salvelse over, mandat over, for mange å ta del i, sammen med det Gud taler til deg om. Og vi trenger faktisk lærere som utlegger skriftene, selv om vi har lest skriften og kjenner til de stedene. Vi trenger sannelig evangelister, selv om vi har hørt evangeliet mange ganger, så trenger vi det.
til å føre oss til korset, til å fornye vår overgivelse til Herren, og at evangeliet skal nå nye mennesker. Gjør vi ikke det? Jo, så alle tjenestegavene, de burde og skulle være så grunnfestet på skriftene, så du skulle være så trygg på om det var en profet, apostel, eller om det var en lærer, hyrde eller evangelist, så var det skriftene som var kjernen i budskapet. Vi trenger ikke noen nye menneskelige overleveringer. Vi trenger heller ikke noen nye filosofier. Vi trenger heller ikke noen nye tradisjoner. Vi trenger å høre, inspirert av Den hellige ånd, åpenbart Guds ord. Og det er det her det er. Så kan du si om det er profetisk eller hva det nå er, men jeg kjenner at det ligger noen ting her. Og det står her i Jeremias 33:3: kall på meg, så skal jeg svare deg og vise deg store og ufattelige ting, ting du ikke kjenner. Og du må gjerne da knytte dette med alt hva som har kommet de siste tiden. Men så kommer det da denne profetien som jeg da talte under inspirasjon av Den hellige ånd da 1. januar på gudstjenesten her, nyttårsgudstjenesten. Dette er et år hvor Herren vil forbløffe og forbause deg. Etter hvert som du kommer inn i et sterkere og mer intimt forhold med Herren. Han kaller deg til å reise deg opp til å bli en sann tilbeder og lovpriser. Dette er tiden for å levendegjøre dine bønner og profetier ved å reise opp en ny standard i bønn, hvor dine bønner vil forandres. Fra å gå rundt grøten i ditt bønneliv, så vil du finne at dine bønner blir levendegjort, og du vil komme inn i forståelsen av å komme innenfor Herren som en prest i intim lovsang, intim lovprisning, og gå ut av helligdommen hvor du gjør erklæringer, proklamasjoner og appeller ut i den åndelige verden. Fra å ha vært i en vedlikeholdsmodus, rent ordentlig, hvor du ikke har sett så mye resultater av dine bønner, vil du gjøre hurtig framrykninger og erobre nye områder gjennom at du reiser deg i Herren. Herren reiser opp en ny armé i Norge. En lovprisningsarmé som kommer til å be mer i tunger og synge mer i ånden enn tidligere. Vi vil vekke opp den karismatiske tilbedelsen. Utifra denne sterke tilbedelsen så vil ditt Guds liv blomstre. Og du vil finne hemmeligheten og nåden til å utøve den autoriteten som Herren har gitt deg tilgang til gjennom Jesu Kristi seier på korset. I det du kaller på Herren, vil han åpne det som har vært utilgjengelig, uforståelig og uoppnåelig i forrige sesong. Han vil åpne dine øyne og dine ører og gi deg en forstand, visdoms, åpenbarings- og kunnskapsånd. Jeg føler at Herrens ord er slik til deg. Og du kan si det at det føler. Det er kanskje et ord som noen vil reagere på. Men da må du forstå det i det åndelige, at vi har åpnet våre sanser, så vi kunne si, så sier Herren, kunne vi ha sagt. Og det er det vi sier. Men allikevel så tror jeg det er noen ganger slik at vi kan sense, vi kan kjenne, vi kan føle, selv om at våre følelser, de kan spille oss et stort puss. Så den terminologien jeg bruker når jeg sier jeg føler her, så er det mer at jeg kjenner at Herren taler til oss. Jeg har kalt deg, jeg har formet deg og dannet deg for å grunnfeste deg for denne tiden, sier Herren sånn. Som du har gått inn i dette nye året, hvor du har gått inn. For jeg vil la deg se min herlighet. Jeg vil forbløffe deg med nye ting. Jeg vil forbløffe deg med nye steder. Jeg vil forbløffe deg med nye visjoner. Og du skal sannelig se at det som holdt deg fast i forrige sesong,
Det vil jeg løse deg fra, sier Herren sånn. For igjen kommer jeg over deg. Igjen så finner mitt ord deg. Og som jeg har våket over deg før, så vil jeg våke over deg nå, sier Herren. Jeg vil våke over deg. Jeg vil søke den første og den beste anledning. For at mitt ord skal komme gjennom. For at mitt ord skal komme fullt ut. Springe ut i ditt liv. Dette er din dag. Dette er ditt år. Dette er din mulighet. Og som jeg har talt til deg, og du lar meg danne deg, du lar meg forme deg, og du lar meg grunnfeste deg, så vil jeg sannelig føre deg ut i en ny elv. Jeg så at dette er dagen, dette er tiden, hvor du har opplevd at det er du vadet til anklene, så er dette dagen og tiden hvor denne elven skal møte en annen elv, og du skal sannelig kjenne at det stiger, og du skal ikke lenger kunne vade over, sier Herren sånn. For jeg skal føre deg inn i min strøm. Jeg skal føre deg inn i min elv. Du skal ikke lenger si at det ikke går. Jeg er ikke designet til det, eller kvalifisert til det. Men jeg er den som kvalifiserer de jeg kaller. Jeg løser deg ut. Jeg løser deg ut. Og du skal kalle på meg. Og jeg skal forbløffe deg. Jeg skal forbause deg, og du skal sannelig se det på så mange områder i ditt liv. Ja, helse. Ja, energi. Sannelig der hvor det har vært en isolasjon og en ensomhet, så vil jeg føre deg inn i en ny samklang. En ny tid av å kunne være sammen med de som jeg har håndplukket for denne tiden. For der hvor du har gått, i summen av de alle, så har jeg kalt deg til en større plass, sier Herren. Og jeg føler sannelig at det kommer en ny trofasthet over deg. Du kommer ikke lenger til å kastes hit og dit. Ja, du har følt deg som en ulv som har vært ensom og forlatt, men som en ulv er trofast mot sin, så er du trofast, sier Herren sånn. Og du skal sannelig se at den isolasjonen er brutt. Og du kommer inn sammen med de, med samme ånd, samme hjerte. Og du skal kjenne at det vil forløse deg i enda større grad. Du vil kjenne en større glede, en større tilfredsstillelse. Og du kommer til å komme inn i en større nåde av å se det komme gjennom av det som ikke var, men som kommer til å bli for deg dette året. Det som du drømte om, det som du hadde i ditt hjerte, kjente en lengsel til. Vi løser deg ut i Faderen. Vi løser deg ut i Sønnen og den Hellige Ånds navn, at du skal komme inn i denne strømmen. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Dette er en ny dag. Dette er en ny tid. Og det som var interessant når vi gikk gjennom det, fordi at når vi var inne i synonymene til og kommentarene også til dette skriftstedet i studiebibelen vår, så kom vi inn på det ordet forbløffe, og det står, jeg vil bare lese den lille fotnoten som står her til dette bibelstedet. Så står det: Guds positive forsikring er at hvis vi kaller på ham. Hør nå her. Guds positive forsikring er at hvis vi kaller på ham, vil han svare oss på en måte som vil forbløffe oss. Er ikke det litt herlig? Jeg tenkte det var sannelig litt. Vi har vært inne på ordet kalle, som er ordet kara, som vi har undervist litt om her, både den ene veien og den andre veien, over litt lengre tid her. Men så kom vi inn på dette ordet forbløffe, og da var det Turid som kom med en liste på synonymer til det ordet forbløffe. Og jeg har lyst til å bare lese de her, fordi at det er ganske interessant å se hva synonymen er. Altså, det å forbløffe, å være helt overveldet. Altså, Gud vil at du skal være helt overveldet av ham. Er ikke det fantastisk?
overrasket, målløs, overmenneskelig, umåtelig, undre, beseire, enorm, forbløffende, med store øyne. Så med store øyne så vil du se hans gjerninger, med store øyne vil du se hans mektige inngrepen. Og så gikk vi inn på det ordet, forbause, komme som en bombe. Halleluja. Overraske, overvelde, komme som et lyn fra klar himmel. Vet du hva? Altså, Gud har gitt oss en positiv forsikring, en garanti. Om vi nå går inn i kara, det vil si vi har definert kara, altså det er å rope høyt for å få noens oppmerksomhet, eller det er å byde ting fram som Gud skilte dag og natt, så blir det ordet brukt, kara, altså det å kalle. Så vi forstår at det er noe mer enn bare liksom et ord. Det ligger noe bak. Og vi ser at det reises opp et bønnefolk nå. For at det Norge vet å be, det er så mange fantastiske forbedre her. Men det er mange som er utholdende, men som ikke har sett mye resultater. Men nå er det tid for dem å komme inn i noe nytt. Jeg og du, vi som er det profetiske folket som hører, som ser. Ja, vi kommer inn i en ny nåde nå. Hvor vi kommer inn i den nåden av å proklamere, erklære, kalle på det som ikke er så det blir til. Og du kommer til å se sønner, døtre. Du kommer til å se fra nord, sør, øst, vest. Så skjer det noen ting. For de som du har blitt betrodd å tale ut over. Og derfor så kommer dine bønner til å være veldig annerledes. Fordi det er ikke sånn bare at du ber, kjære Gud, jeg har det godt. Takk for alt som jeg har fått. Kan du huske på den, og kan du huske på den? Hei, du forstår at du er hans representant her på jorden. Så du stiller deg i gapet. Ja. Og så taler du. Jeg taler over sønner og døtre. Ja. En omvendelse. Ja. Jeg taler at de forblindede øyne skal åpnes. Ja. Åpner deg. Ja. Åpner deg, du datter. Åpner deg, du sønn. Jeg taler deg som er kroket i din rygg. Rett ja. Deg opp. Jeg taler deg som har smerter. Lav energinivå. Kom ut. Ut. Amen. Du kvinne som er bøyd, jeg løser deg ut. Ja. Reis deg opp. Amen. Og du bare begynner å kjenne at du verden, bønnene dine, de forvandles, forandres dette året. Amen. Fra at du ba de bønne, husk på den og husk på den. Altså, tror du ikke Gud husker? Hvorfor skal du minne Gud på å huske noe som, du vet jo at det er hvem som glemmer, så er det jo du som glemmer, og ikke han. Han glemmer jo aldri. Han ser, men du forstår at bønn er på et annet plan. En sånn husker du, en reprise fra i fjor og en reprise fra år før. Jeg sier ikke noe galt, for at vi alle har vært der. Åh, men vi vil ut fra det, for vi har ikke sett de resultatene som vi ønsker. Og da kjenner vi at Herren kaller på, han kaller på, han kaller på sitt folk. Og du vet at du er dekket i Jesus Kristus. Du har ikke ambisjoner. Du har ikke kontroll. Du har ikke manipulasjon. Du har ikke arroganse, stolthet. Fordi du vet at du er en stor, en stor miss uten Jesus. Det var jo derfor du ble ført i korset. Tenk så vidunderlig det var. Du var fortapt. Du kunne ikke fikse det selv. For en befrielse det er å leve i det evangeliet om at i tidens fylde for hans komme, så steg han fram. Han ble kjød og tok bolig blant oss. Han levde uten å synde og betalte prisen for våre liv. For at du ikke på noe vis skal bli høy på deg selv. Men han er det du vil prise. Han ja. Er det du vil love. Ja. Han er det du vil tilbe. Det er noe nytt. Du vil se resultater, men du kommer til å bli så overveltet som lyd fra klar himmel at du kan ikke tenke. Jo, det er fordi jeg har bøtt og fastet nå en måneds tid og proklamert over den og den. Nei, det er ikke fordi annet enn at Gud er den han er. Han står bak sitt ord. Det er nåde. Det er nåde.
Så la oss bruke denne tiden så lenge det er nåde. For det er nåde. Ja, du vet hva jeg forkynner til vanlig, så det er ingen som blir nervøs når jeg taler om nåde. Fordi at vi vet at det er å vende seg bort ifra kompromiss, ifra synd, ifra lunkenhet, ifra det å ikke ta hele Guds ord så langt som vi kan. Vi ønsker å stå for hele hans råd, hele hans ord, så langt som vi er kommet, og vi søker etter mer åpenbaring. Og vi vet det, at om vi skulle forsøke å tilfredsstille Gud, så ville vi komme til kort. Men takk og lov, når vi trer fram, så trer vi fram i Herren Jesu Kristi Nazarens navn. Er ikke det vidunderlig navn? Vi kommer ikke i vårt navn, vi kommer ikke i menighetens navn, vi kommer ikke i en eller annen kjent predikants navn. Vi kommer i Jesu Kristi navn, og vi trer framfor nådens trone, og så løfter vi våre hender, og vi kjenner at vi er fri ifra å be disse sutrebønner og klagebønner og repetisjonsbønner og husker du bønner? Nei, men vi begynner å erklære. Og vi begynner å skape rom for bønnesvar. Vi begynner å gi vilkår for at Gud kan slå ned med bønnesvar som en bombe inn i den og den situasjonen. Og vi kommer til å se helbredelser som aldri før. Og vi tenker, ja, men hvem predikant, hvem helbredelsesforkynner var der? Det var Gud som kom. Det var et folk som hadde bedt bønner som var i linje med hans vilje. Og det var altså ikke en superforbeder. Det var ikke en superprofet. Det var ikke en superapostel. Nei, det var et folk som hadde kommet i linje med Guds ord. For det er jo det han sier her. Han sier, kall på meg. Kall på meg. Det er et ord som har gått ut til denne nasjonen. Det er et ord som har gått ut til de nordiske nasjoner. Det er et ord som har gått ut til de baltiske nasjoner. Det er et ord som går ut til hele vår jord, hele vår planet. Til sitt folk. Til alle dem som han har kalt ved navn. Som han har løst ut, som han har formet, som han har grunnfestet og dannet. Ja, det er de som kanskje også fortsatt er i fengselshuset, men det er ikke det endelige. Det er bare et tidsspørsmål før du spaserer ut av de åpne dører, for han har åpnet dører for deg. Han har sprengt bommer av jern for deg. Han har åpnet de doble dører for deg. Han har knust fangenskapet. Vi bare priser Herren. Jeg tror vi skal bare reise oss opp og prise Herren. Jeg tror sannelig at det der kommer Kenneth inn, og så bare kommer med en eller annen bønn eller erklæring. Der er mikrofonen. Og så bare står vi innenfor Faderen, og så erklærer vi noe nytt. Vi erklærer noe nytt over deg som er der ute, du som hører dette, og som har hatt tålmodighet med oss, og vært gjennom lovsangen, vært gjennom forkynnelsen. Du skal sannelig oppleve noe nytt i denne tiden. Du skal oppleve at du kommer ut i denne tiden. Du skal kjenne sannelig at du har kommet inn i Kara, det vil si å kalle på Herren, og du vil se rom for at som lyn fra klar himmel, så vil Herren slå ned og forløse deg, lege deg, helbrede deg, sette deg fri. Halleluja. Vær så god, Kenneth. Ripaga santo lisi. Ripaga santo lisi. Holy Antoria, Moria, Antoria, Lama Santo, Chiridiendo la Santro Londoris, Shira Lama Seria, Lama Soria, Lama Santoria, Ora Bassoria, Lama Soria, Jesus, Ori Shibro Soria, Lama Santo, Jesus, Oh, vidundeliare, Ori Shibro Soria, Lama Santo, Jesus, ja, jeg priser deg, Jesus, og du er verdig, verdig, verdig. Shilama suri, alama sondori, alama sentori. Halleluja. Å, halleluja.
Och vi kan lyfta våra händer och prisa den höjeste. Han som har all makt i himlen. Han som har all makt på jorden. Och vi älskar dig, Herre, halleluja. Rishipro Santoria la Massandoria. Oh, Rishikipro Suria la Massando. Rimro Suria la Massandiri. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. Oh, yeah. Shikuria la Massoya. Jag kallar dig. Jag kallar dig. Du som är nedbrytt i din ånd. Jag ser dig. För du är min. Och jag vill att du ska komma till mig. För jag älskar dig så högt. Att jag gav allt för dig. Kiprasa. Rishikibro Santoria la Massandoria. Se ikke ned på deg selv. Du er høyt verdig i skattet. Du er min, sier Herre. Du er min. Jeg har kjøpt deg med mitt blod. Så se ikke ned på deg selv. Men kom ut ifra hulen. Du som har trukket deg tilbake, løft ditt blikk og se på meg. Shikuraba Santorin Brosontoria. Ja, se på meg. Se på meg. Fest ditt blikk på meg. Påkall meg. Påkall meg. Og jeg skal vise deg. Ufattelige ting, store ting. Rishibro Santoria la Massando. Rimbro Santoria la Massantoria. Rishikro Santoria la Massantoria. Shimro Santoria la Massaya. Rishikibro Santoria la Massantoria. Halleluja. Halleluja. Och vi priser dig, Herre, för du är så värdig till att motta lov och pris. Shikaraba Santorin Brosontoria. Vi tillber dig, vi priser dig, vi upphöjer dig, min Herre, för du är värdig. Shira la Massoria la Massantoria la Masseria. Rishibro Suri la Massantoria la Massandia. Shimro Suri la Massantoria la Masseria. Rishibro Suri la Massoia. Shimro Sondoria la Massandia. We worship you, Lord. Shila maso yala masantia. Vi priser dig. Vi worship you, Lord. We worship you, Lord. Rishibro sore yala maso yala sento. Rishibro sore yala santo yala masaya. Rishikuro masaya masaya. Mester, mester, mester. Vi böjer våra knän för dig. Vi böjer våra knän för dig. För du är så värdig. Yes. Vi prisar dig, Herre. Rishikho Brosontoria la Massantoria. Du är värdig, värdig, värdig. Åh, Fader, vi bare velsigner. Vi velsigner hver enkelt som har den hungeren til å komme i linje med det
befaling som du har gitt oss, Herre, og kaller på deg, så bare løser vi ut din nåde. Vi løser ut din nåde over hver enkelt en av oss til å kunne, Herre, gjøre den posisjonsendring i Jesu Kristi navn. Herre Fader, vi bryter oss ifra husker du bønner, klagebønner, sutrebønner, Herre Fader, de religiøse bønnene og går rundt grøten. Herre Fader, Herre, må du lære oss på ny å be. Fader, at vi ber utifra det vi ser, at vi ber utifra det vi hører i ånden. Fader, og at du har gitt oss nåde til å erklære, bekjenne, proklamere, gjøre appeller inn for deg, Fader, og tale profetisk og be utifra hjertets dyp. Fader, vi ønsker å løse oss inn i lovprisningens drakt, Herre. Fader, som du reiser opp lovprisere i denne tiden, så løser vi ut lovsang, tilbedelse, som et våpen. Herre, det skal komme som et sjokk i fiendens leir og skape forvirring iblant fiender. For det er et folk som ser på det som er der oppe og som priser den høyeste Gud, Israels veldige Gud, himmelens og jordens skaper. Og vi priser deg, vi lover deg, Vi skal også gi anledning til deg som følger med på sendingen. Kanskje du har fulgt sendingen helt til nå, og har du gjort det, så tror jeg du har gjort det fordi du har fått mat. Og det er sannelig så at det er også en velsignelse å så inn i den profetiske tjenesten. Det er ikke ofte du får den anledning at vi inviterer deg sånn direkte på en streaming eller på en YouTube-video, at du kan bli en partner med Brølende Lam. Men det er sannelig mulig for deg å gjøre. Vi står i tro for en ny tid også for oss i det å bringe ut det profetiske, både til de nordiske nasjoner, men også til da de som snakker engelsk som sitt andre språk. Så ønsker vi å kunne være med og formidle det profetiske ordet til de nasjoner som har engelsk som sitt andre språk. Og det er så at i dag så er vi avhengig av et relativt, ikke stort, men noen tekniske medarbeidere som alltid er med oss når vi gjør streamingen her. Og vi er så glad for den anledningen vi har, at vi gjør disse opptakene som vi legger ut, og at vi streamer live. Det synes vi er fantastisk, fordi at da får vi ut ordet. Og jeg vet at mange av de som søker oss, de sa at, vet du hva, det var jo gjennom Brølende Lam, gjennom YouTube eller gjennom streamingen at jeg fikk noe nytt i mitt liv som har forvandlet mitt liv, og nå er jeg her hos dere for at jeg ønsker utrustning, jeg ønsker noe nytt. Noen sier at de har kommet tilbake til Gud. Det er jo herlig, fantastisk. Et ord ifra himmelen. De har fått en ny start. Og som sagt, det er mange som gjør et godt arbeid. Men hvis du nå følger med denne sendingen, og du har blitt velsignet over tid, så kanskje det er nå du skal så inn et lovprisningsoffer inn til Brølende Lam. Kanskje du skal gjøre det for dette året. Gjør et ekstremt offer. Noe som er utover det vanlige, kanskje, eller kanskje du bare kjenner at du vil gi et takkeoffer. Men det som det går inn til nå, det er for å gjøre veien for oss til å gjøre opptak mye enklere. Vi trenger noe utstyr for at vi skal kunne rett og slett trykke på knappen, at ikke vi skal behøve å være et stort team som må komme reisende fra forskjellige steder for å tjene her, men at vi faktisk da kan rett og slett selv styre når vi er på og når vi ikke er på. Vi ønsker å være mer live ute på forskjellige media, og
gjøre dette ordet tilgjengelig for mange flere. Vi får så mange fantastiske vitnesbyrd om helbredelser, forløsninger i mennesker. Og derfor føler vi at det nå er det viktig at vi gjør den innsatsen som trengs for å komme ut. Vi skulle gjerne hatt flere dører åpnet for det profetiske ordet vi har. Vi føler at vi ikke står tilbake for noen ting. Men når ikke da dørene åpnes, så får vi sparke opp våre egne dører inn i media og inn til hjemmene til de tusener i Norge, Sverige, Danmark, Finland, Island. Ja, vi har sannelig seere med oss denne helgen fra Estland. Jeg får respons fra Ungarn. Ikke det at de forstår hva vi er i. Jeg fikk nå en respons fra Amerika, og det var wow, det er jo den samme salvelsen som Augustin og jeg fløt i. For det er sterkt. Også Augustin var også min mentor på 80-tallet og inn i 90-tallet. En tredje generasjons profet fra Phoenix, Arizona. Det er herlig, du. De kjenner salvelsen, kjenner igjen. Jeg får telefoner, eller ikke telefoner, men på Facebook og Messenger så får jeg folk fra England som sier hvorledes, jeg vil gjerne komme inn i den salvelsen og flyte i den type lovsangen. Ja, det er jo fint at vi kan være med og forløse mennesker rundt omkring. Og nå, ved det du sår inn her i kveld, eller om du er der ute, så finner du alltid veien til Profetisk TV, websiden vår. Der er det kontonummeret. Og er du fra et annet nordisk land, så er det muligheter å så, for det står også IBAN og de forskjellige kodene som er for internasjonale overføringer. Det koster litt mer, men det er så at vi setter livet til for å nå deg, bildet talt også. Vi er ganske trygge her ute, men da snakker jeg billig. Så vi bare velsigner deg nå, du som vil være med og så. Du kan så på to måter her, og det er gjennom terminalen. Og det vil bli satt en kurv her fremme, men det er ikke så at den går rundt i benkeradene, fordi vi ønsker at det er du som selv finner ut, utifra ditt hjerte, utifra kjærlighetsnivået ditt, og det du har anledning til å så. Så det går ikke på beløpet sånn, men du vet utifra ditt hjerte. Så vi bare løser ut nåde, og vi velsigner deg som sår ut ifra et glad hjerte, og vi velsigner deg med en profets lønn. I Jesu Kristi dyrebare navn, så velsigner vi ditt hjerte, og vi takker deg som har sådd inn til denne tjenesten tidligere. For du sådde inn, og vi har fått nåde til å gjøre mange ting som ikke egentlig skulle være mulig å gjøre for å være en så, på en måte, liten forsamling. Men Herren har tydeligvis nådd mange hjerter med det profetiske ordet, og så har en og annen sådd inn. Men vi bare velsigner det som kommer inn nå, og vi velsigner det med en profets lønn, at du som sår skal høste som profets lønn er utifra disse to kvinner som sådde inn til Elias og Elisha. Det var at de fikk guddommelige tilganger i tider av hungersnød. Det var at de fikk åpnet sitt morsliv som var tørket inn. Det var at de fikk sine sønner tilbake som var døde. Det var at de fikk guddommelig informasjon om ting som måtte gjøres i forkant av at hungersnød og ting kom. Det var at de fikk strategier for seier. Og nå er dette selvfølgelig bildelig. Altså, det var jo rett hva de fikk, men vi kan ta det bildelig inn. Om du ikke akkurat så i tro for at en død skal stå opp igjen, så kanskje det er ting i livet ditt som har vært vissent og dødt. Dette med å bære fram et barn er jo ikke alle som har tro for. Selvfølgelig skjønner jeg jo det, at de fleste har de barna de skal og så videre. Men det er vidunderlig at det kan være områder i livet ditt som du ikke opplever fruktbarhet i, hvor du vil ha gjennombrudd og forløsning. Og det er jo også herlig å se at mange har vitnet om at de som hadde tro for barn
og som hadde jobbet mange år for å få barn og ikke hadde fått det, har kommet til meg og sagt, vet du hva? Du talte over meg. Og jeg reiste tilbake til der jeg kom og hadde selvfølgelig det samlivet som jeg måtte ha med min mann. Du profeterte uten at du visste at Herren skal åpne din manns sædledere. Det er jo rimelig spesifikt. Og de kunne vitne, og jeg fikk vite det først, at vet du hva, jeg må bare fortelle deg først. Jeg er så begeistret for den er positiv. Og det er flere slike telefoner jeg har fått. Det er vidunderlig, er det ikke det? Så det fungerer å tale profetisk. Og det er kara å komme inn der, der vi vil komme inn i enda større grad. Vi skal tro på det, vi skal forvente det, og vi vet at det er en velsignelse. I hvert fall så sa Jesus det. Den som tar imot en profet, for han er profet, skal få en profets lønn. Den som tar imot en rettferdig, for han er rettferdig, skal få en rettferdig manns lønn. Så vi velsigner deg, det du har sådd, eller det du kommer til å så, i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen. Amen. Tusen takk for det du var med oss også. Det kommer til å gi sin resultat i at vi kommer til å ha livesendinger oftere, kortere sendinger, for å betjene deg, du som trenger et ord fra himmelen, og også ut med det profetiske ord til engelskspråklige som snakker engelsk for sitt andre morsmål. Så vi priser deg, Herre, som gir oss nåde til å fortsette arbeidet. Herre, der hvor vi har trange kår, Herre, så vil du åpne nye veier. Vi velsigner det i Jesu navn. Amen. Amen. Da skal vi sannelig bare, jeg følte det at Guds ånd, men jeg måtte bare ta denne delen, fordi denne delen var noe jeg hadde introdusert. Og vi skal ikke skamme oss over å gi folk anledning til å være med og så inn, utifra et glad hjerte. Vi skal aldri manipulere mennesker til å gi. Men jeg kjenner det, at det budskapet som har kommet, så kjenner jeg det at vi skal bare erklære. Jeg har lyst til å, du kan si det sånn, når jeg nå salver dere, så må jeg si det, at jeg kan jo ikke si det at jeg står der og kan si at jeg har grepet alt dette som dere hører meg forkynne også. Men jeg har tydeligvis sett mange ting som det akkurat det å tale profetisk over de som har inntørket morsliv eller stengte sædledere. Så jeg har flere slike. Og vi har profetert over menigheter om hva som skal skje, at kommunen skal kontakte det. Det jeg har gjort i både Lillesand, jeg har gjort i Svenborg, hvor alt har gått igjennom av store ting som er helt utenkelig at det skulle skje. Så det er livgivende bønner. Mange har opplevd det også innenfor sine egne liv. Det er herlig. Vel, ikke kanskje at det kom gjennom første år, andre år, og noen hadde glemt sine ord, men så falt ut et ark ifra en manual hvor en venninne hadde skrevet profetien som handlet om dem, og det handlet om mannen, og det handlet om mange ting. Og så leser de det som de ikke tok imot for 7 år siden, så de hadde ikke gått den runden ved å tro det, be det ut og så videre. Men når de leser det, så blir de så forskrekket, for alt det som ble talt har kommet igjennom. Og ting som var så utenkelig som at de skulle være pastorer for en menighet og flytte fra et sted til et annet, og den smerten som var av å forlate en plass til fordel for en annen, og gå fra å være trygge til å lede menighet og til å detalje ting om barnearbeid, mange ting. Det er ganske fantastisk oppmuntrende, om det går an å si det, å se at de ord som ble talt, de går i oppfyllelse. Amen. Og jeg, så, men allikevel, når jeg nå sier det, så må jeg si at jeg skulle gjerne ha stått i denne bønnekøen selv, og det er derfor kanskje dere hører meg forkynne levende om dette, for jeg kjenner at dette ordet er ifra Herren, og det er et ord som penetrerer min sjel, penetrerer mitt hjerte, og som jeg ber, kjære Gud, jeg vil komme inn i denne dimensjonen av proklamasjoner, av erklæringer, av gjøre appeller, av enda mer, kunne være mer konsis i det å tale profetisk, etc.
Så det vil jeg si. Så hvis du da føler at da er ikke så veldig interessert å bli bedt for av deg, Priva, siden du ikke har hele pakka, så er det helt ok. Men da har jeg sagt fra, men jeg kunne stått der selv. Men samtidig så vil jeg si det sånn at det her er et ord som har kommet. Og da tror jeg det, at Gud gir meg nåde til å kunne legge hånden på deg, så at du skal bli besmittet av det samme. Så du skal faktisk se at dette året vil være et forbløffelsens år. Ja, halleluja. Dette året vil være det at du ser det var skjedd. Og det var, det begynte med noe som du er i nå. Og du har bygget på dette i mange år. Sannelig har du det, ellers hadde du ikke vært der. Du har passert så mange ting. Så du er ikke diskvalifisert i det hele tatt. Men du er passert. Så vi vil bare invitere deg til å komme. Og hvis, du, hvis det fortsatt er en sending, det vet jeg ikke om det er, så vil jeg også velsigne deg som er der ute, og vi bare salver deg der du er, om at Herrens ånd skal være over deg, at han skal inspirere deg og lede deg, at du skal sannelig kjenne noe nytt i ditt bønneliv. Det våkner noe nytt. Det modnes over dette året. Du vil komme til å oppleve noen utfordringer. Du vil oppleve noen ting som kommer til å kanskje være sånn at der traff jeg ikke helt, der bommet jeg. Men du gir ikke opp. Halleluja, men du ser, oi, nå merker jeg jo det, at det er noen ting nytt. Halleluja, vi velsigner deg. Du kommer ikke til å være den samme om du bare fortsetter å forberede deg, fortsetter å bevege deg og tar imot dette ordet. Så hør budskapet igjen på YouTube gang etter gang, for jeg tror at å lese disse skriftstedene, studer selv synonymord etc. og gjør det med andre ting som er en tale til deg dette året, fordi du vil oppleve at det er en skatt som du graver fram skjult på lønnelige steder, men som du skal finne nåde til å finne. Så vi løser deg ut i Jesu navn.